Ja, hei. Nå har dere jo hørt alle de gøye innledningene, så nå skal jeg være utdanningsdirektorat og snakke om penger. Jeg skal bare kort si noe om et tiltak som heter den teknologiske skolesekken, som er knyttet til å hjelpe skoler i gang med fagfornyelse, og at det finnes økonomiske midler. Som Hans Christian sa, så skal jeg bytte hatt straks etterpå, fordi når jeg ikke sitter på pulten min og behandler søknader om penger, så sitter jeg her, som er UDIR Betalab. Det er en faktisk lab. Og som dere ser, så er den ganske inspirert av skaperverksted og skaperverkstedteknologi som er i rommet der. Og der sitter jeg med blant annet min kollega Vibeke, og prøver ut ting. Vi er også veldig glad i å feile, og det er det lov til i dette rommet. Det oppfordres til feiling. Så en del av de tingene vi skal snakke om etterpå kommer ut av dette rommet. Men nå skal jeg snakke om teknologisk skolesekken, som er knyttet til fagfornyelsen. Alt vi gjør om dagen er jo det. Det gjelder jo det meste i skolen. Og læreplanen har jo kommet for grunnskolen. Og det målet er Jan Tore Sander som sier at disse skal gi elevene et bedre grunnlag for å reflektere, være kritiske, skapende, utforskende og kreative. Og dette med den skapende eleven har jo blitt nevnt veldig mange ganger i tilknytning til fagfornyelsen. Så for noen år siden så kom denne digitaliseringsstrategien for grunnopplæringen, som handler om hva regjeringen ønsker å gjøre på det feltet de neste årene. Den går til 2021. Der ser man jo på at nå skal vi modernisere skolen og digitalisere deler av den. Den kom jo før læreplanene, men sier at målet her er å støtte opp under. Den teknologiske skolesekken er et tiltak som kommer herfra, og den skal da gi elevene kunnskap om og forståelse for teknologi, algoritmisk tenkning og programmering. I tillegg så skal det gi skolene tilgang til bedre digitale læremidler, nye digitale læremidler, fordi vi har nye fag, og en del andre ting, blant annet innloggingsløsninger og sånt, som vi ikke skal snakke om nå. Så kort, kanskje det er 8 forskjellige tiltak i denne teknologiske skolesekken, men de 3 som kanskje er mest interessante for dere, er disse. Det gis et tilskudd til skoleeiere som skal kjøpe inn nye læremidler i forbindelse med fagfornyelsen. Så da kan man få delfinansiert det å investere i nye læremidler. Så det er en, og det, altså, alt dette her er årlig, den går over 5 år, og det er inntil 50 millioner, jeg tror egentlig at det er minst 50 millioner i året som går til digitale læremidler, deles ut til skoleeiere. I tillegg så gis det da tilskudd til vitensentrene, som skal ut på alle landets barneskoler, mellomtrinn, og holde et programmeringsopplegg med lærere og elever. Det er også 50 millioner til sammen, 10 millioner i året. Og så den som er kanskje aller mest aktuell for dere, er, og rettet mot relevant for skaperverkstedene, er tilskudd til programmeringsutstyr for skoleeiere som satser på å kompetanseheve lærere i programmering. Og programmeringsutstyr er litt, det er vidt definert. Det er alt utstyr som kan brukes til å jobbe med programmering sammen med elever i klasserommet. Så det kan være en mikrokontroller, og det kan være sensorer, og det kan være en digital enhet og en robot og hva som helst. Og det, der deler vi ut minst 15 millioner i året. Altså det er 15 millioner i året som er potten fra regjeringen. I år så gikk direktoratet selv inn med 5 millioner ekstra, fordi vi så at det var så mye søknader. Det er ikke noe jeg kan garantere at vi kommer til å gjøre de kommende årene, men det foregår så enkelt som det, at hvis en skoleeier sier vi satser på å kompetanseheve lærerne våre i programmering, i forbindelse med fagfornyelsen, så kan man altså søke til oss om å få dekket utstyr. Hovedmålet her er jo da at man ikke skal få det at du har lærere som har vært på kursing, fått masse gode ideer, masse fint de har lyst til å gjøre i klasserommet med elevene, og så har de ikke muligheten til å gjøre det fordi at utstyret mangler på skolen. Så det her er regjeringens måte å møte det dilemmaet på, da. Så det hovedkravet er at man satser på kompetanse, og at man kobler det utstyret man ønsker seg til da pedagogisk bruk og programmering.
Det er egentlig bare det jeg skal si for å minne alle som sitter her og alle som potensielt ser på streamen på at disse midlene lyses ut hver vår. Og dere må gå til skoleeieren deres og få dem til å søke. Det var det jeg skulle si.